Du har gjort deg bemerket I USA også, du. Ja, vi får nå se på det. Neida. Der spilte du med Suono Wind Orchestra. Ja, nei, altså jeg hadde jo den æren, holdt jeg på å si. Jeg må jo få lov til å si det, at de tok meg med, og de har jo vært med nå gjennom på en måte min oppvekst som musiker, da. På å bringe meg fram. Sånn at jeg fikk lov til å være med dit til USA på en slags turné. Så du reiste rundt? Vi reiste rundt og spilte musikk, og så hadde vi da en avslutning på Norsk Høstfest borte I North Dakota. Skikkelig cowboyland. Og det var jo virkelig en stor avslutning, altså, for der var det mye mennesker og god stemning, og et knall orkester å reise rundt med, altså. Så moro. Ja, det var utrolig gøy. Neste låt ut med en av dine favoritter, Michael Bublé. Det sånn det uttales? Ja. Det jeg kan jo Michael Bublé, og det jo mange uttaleformer på han, men det I hvert fall en utrolig flink artist. Og han har jeg hørt mye på. Og jeg husker godt da den låta her kom ut, så var det en låt som egentlig mange andre låter og som går på repeat. På iPoden og sånne ting, så man får jo en følelse av det å ikke gi opp når man hører den sangen her, og du ikke alene, da. Enda den heter Lost? Jo, men altså, så synger man liksom at du ikke lost, da, og det det som greie bak det, sånn en utrolig fin og god sang. Du ble Lost. Didrik, du ble tidlig opptatt av musikkens verden, du. Jeg gjorde det, og det jo ikke så rart når man har så mye fin musikk rundt seg. Det blir veldig... man blir veldig fort betatt. Så, og det tror jeg noe man på en måte... Altså, man glad I musikk, så man glad I musikk, og det tror jeg man merker tidlig uansett. Og det samme ble broren din, lillebroren din? Han har jo blitt fostret på samme måte, vet du. Akkurat samme maten og... Man kan jo ikke være sin vei for det, da, men... Nei, men han har nå fått akkurat det samme inn med morsmelka som meg, så han har nok kanskje tendens til å være litt mer spesifiserende og på en måte grave seg litt dypere inn I spesielle artister. Men bortsett fra det så vi veldig like, altså. Så I barndommen så drev ikke dere med så mye sånne guttegreier, men mer med dans og musikk og sang? Nei, det helt feil. Det feil, det? Ja, det helt feil. Nei, vi var nok gutta I gata vi også. Vi hadde jo, Gud bedre hvor mye spikk vi gjorde. Nei, vi var veldig gutta I gata, altså. Men når vi kom hjem så var det jo alltid musikk, og når vi hjelpte mamma å vaske hjemme, så var det musikk, og vi sang og danset mens vi vasket. Så det var alltid noe som... Og svinge rumpa til, holdt jeg på å si. Så det var mye moro. Og så startet du band da du var 15 år gammel? Ja, jeg startet ikke I bandet, men jeg fikk lov til å bli med, husker jeg, for det var et par kamerater av meg som drev og spilte litt. Og så manglet de et trommeslager, da. Så ja, men jeg kan jo prøve på det, da. Og det husker jeg, det gikk jo ikke så veldig bra I starten. Det tok jo litt tid før jeg greide å gjøre 3 ting på en gang. Men så grep du mikrofonen? Ja, for da fikk jeg kjørt en mikrofon bak I det trommesettet, og så skulle jeg liksom kore litt på en sang, da, og så fant jeg på en måte ut at det var en stemme der. Og det var jo moro det, så jeg grei på sjansen neste år da, som jeg var på skolen der, og bli med på en sånn konkurranse som vi hadde på skolen, som var sånn ja, hva skal jeg si, ja? Alla junior Grand Prix på veldig amatørmessig plan, med alle lokale skolene da, I Grønland. Hvor vi samlet oss da I Ibsenhuset, hvor vi hadde en finale da, og da var det en jury som bestemte, og da vant vi da, meg og han, en som heter Øyvind, som jeg spilte piano med. Så det var veldig, veldig artig da. Og det var liksom starten på det som skulle bli
grunnen til at jeg sitter her nå. Ja, ikke sant? Mer på popkarrieren, da. For jeg har lest at du gjerne ville synge Robbie Williams, men at faren din vil noe annet. Ja, nei, altså jeg hadde jo lenge ønsket det å på en måte få lov til å stå på scenen som Robbie Williams og gjøre det. Og jeg husker jeg hørte mye på U2 og sånt, og så generelt popmusikk. Og så var det faderen som mente at jeg burde begynne hos en som heter Anders Wangen, som er en bauta når det gjelder konsertopplevelser og klassisk musikk i Porsgrunn og Grenland også. Sånn at han tok meg inn i sitt hjem, holdt jeg på å si, og jeg ble jo på en måte litt sånn småredd da jeg sto i døra der, for han er jo sånn, om det jeg kan kalle en bamse. Og kan se litt morsk ut ved første øyekast, men han er verdens herligste fyr, og da jeg kom inn i stua, så var jeg ganske klar på at opera, det kan du holde for deg selv, og så kan du lære meg å synge litt popmusikk. Og så gjorde vi nå det da i et par års tid, før jeg da han sendte meg noen CD-er og sånt hjem, ikke sant? Ta og så hør litt på den her, og hør litt på den, og da hørte jeg jo litt på det, ikke sant? Og fikk mersmak etter hvert, og etter et par år da, så sa jeg at nå har jeg lyst til å lære opera. Så nå kan du sette i gang. Det kan du se, han fikk lurt deg. Han lurte meg. Når ble du klar over at du hadde rett og slett stort talent? Ja, Anders har vel vært flink til å si det hele tiden, og det har jo betydd mye for meg. Jeg må jo si det, for at det krever en del selvtillit for å gjøre dette her. Det må jeg si. Fordi at du møter mye motstand, og det er alltid noen som skal snakke dritt. Det er alltid noen som skal si noe negativt. Så det gjelder på en måte å holde huet høyt og satse litt og bare kjøre på. Og så får du på en måte bare ta støyten hvis det kommer noe. Du må være litt sterk psykisk, tror jeg. Så det er viktig. Og det som er så fint med Anders, er at han på en måte har gitt meg den gode følelsen på at gleden ved å synge, og på en måte tenke på at det er det som er viktig, og ikke hva folk syns. Altså, det er jo viktig hva folk syns, selvfølgelig, men det vil jo alltid være noen som syns det er bra. Sånn at det er viktig å huske på de, og glemme de som skal snakke dritt. Ikke sant? Takk til Anders. Takk til Anders. Apropos talent, en annen herre med talent er Huey Lewis. Ja, fantastisk. Altså, jeg er veldig fascinert av den sangen som vi skal spille nå. Den er jo ikke helt i mitt sånn aldersperspektiv, Nei. egentlig, men jeg har blitt introdusert til mye fin musikk gjennom mora mi. Hun har spilt musikk, som jeg sa, opp gjennom barndommen, og da har det gått mye sånn, altså det har gått i Supertramp, det har gått i Queen, det har gått i gammel 80-tallsmusikk, ikke sant? Så en av de sangene som på en måte har sånn satt seg litt fast, da er jo den her, som jeg kanskje egentlig ikke burde ha fått med meg. Men utrolig fin låt, og If This Is It, altså den sier jo det.